Hei og velkommen til LSK-hallen og den 13. serierunden i toppserien. Anna Westerlund, og her er vi i gang i LSK-hallen. Guro Reiten og avskjære, så får Spitze vel kanskje det gule kortet. Vanskelig å unngå. Det er sårt trengt. Emilie Håvi er på farten. Den amerikanske forsvarsspilleren har relativt god kontroll. Det ender med et skudd som Pettersen også har grei skuring på. Det slås hardt og flatt. Det er en innhøyd variant. Guro Reiten kommer på skuddet og er heldig der, Vålerenga, at den går via en forsvarsspiller ut i nytt hjørnespark. Ruller dem opp Lillestrøm. Sønstevold får slått inn. Bakur med en skuddfinte, og så venstrefoten. Pettersen må styre den ut i hjørnet, sparke en ny god mulighet for hjemmelaget. En lur ball fra Syrstad-Engen. Kvernvold tester like så godt skuddfoten, hun. Utgangen så ikke så gæren ut, men så fikk en liten dupp med litt for mye luft under ball. Og da blir det farlig. Sønstevold i returrommet. Brese gir den med litt for lite kraft, Guro Pettersen. Nordsjøen kommer ut med høy selvtillit og setter også i gang tidlig på Sønstevold. Kvernvollen, skuddhold, blokkeres. Håvi kan få en mulighet til, skuddfinte. Og så Brese gir hun den over mål. Kippemat for Nordstrøm på innleggsforsøket til Marte Berget. Fin teknisk detalj helt nede ved Kanarifansen. Det er populært av Kvernvollen. Innlegget går rett inn til Pettersen. Spiller som var delaktig i U19-EM. Her kommer Emilie Håby. Ned mot linja. Forslått inn! Og der er Lillestrøm-spiller som setter hodet på den! Og da er Kvernvollen som hadde et dårlig skuddforsøk for få minutter siden. Med hodet så er hun kontant og sender hjemmepublikummet i ekstase. Det å komme fram hos gultrøyene. Herlovsen går på skudd. Det er sylfrekt, og den har absolutt en god retning. Og vi header den direkte i retning i Reiten. Og se hvor god hun er teknisk. Og det er et gult kort på Victoria Ludvigsen. Kvernvollen på utsiden. Vil det si at Reiten skal forsøke å skru rundt? Eller blir det Håvi? Håvi går for kort i hjørnet! Og det er et drømmetreff fra Emilie Håvi. Hun løper rett ut til Hege Riise, og LSK-spillerne omfavner hverandre. Riktig god målsjans. Movold. Innlegget klarer Pettersen å holde, og det er ikke mye om å gjøre at den sklir gjennom hanskene, ser ut som. Det er uoppmerksom der, Spitze. Bakur blir svært ubesluttsom. Og er jo en tidligere spiss, Bakur. Finterepertoaret. Det er en god pasning mot Syrstad-Engen. Dahlgaard henger på. Engen! Det er utenfor. Med venstrefoten så forsøker hun å breise i den i det lengste hjørnet. Syrstad-Engen mot Kvernvollen. I offside er hun. Men ballen gikk også på feil side av stolpen. Det skal være kanskje et nytt gult kort for Vålerenga. Nå kan det bli farlig. Dølvik Markussen blåser den langt til side for mål i en egentlig ganske så god skuddposisjon. Til arena å jobbe hardere fram mot den neste sesongen, og ikke minst cupkampen her i LSK-hallen senere denne august måneden. Det ender igjen med nederlag for Vålerenga.